Hjertelig velkommen til en ny utgave av Inside Israel, her fra Internasjonale Kristne Ambassade i Jerusalem. 26. februar sendte NRK Brennpunkt-programmet Giverlandet. Tema i denne sendingen var Norges bidrag og deltakelse i Oslo-prosessen, samt ledelsen av Giverlandsgruppen for de palestinarabiske selvstyremyndigheter. I løpet av dette programmet fra Brennpunkt ble det fremsatt en rekke påstander som vi skal se nærmere på i dagens Inside Israel. Men først, NRK er den eneste allmennkringkasteren når det gjelder fjernsyn i hele Norge. I tillegg er vi jo med alle å finansiere den. Her er politikere og utenriksredaktør i NRK, Knut Erik Holm, om dette aspektet. Hva slags ansvar påhviler det NRK som Norges eneste allmennkringkaster på fjernsyn når det gjelder å bringe en balansert dekning av Midtøsten-konflikten? Vårt ansvar, NRKs ansvar, er å rapportere om det som skjer i Midtøsten til enhver tid. Og bringe inn balansert rapportering fra det området og andre områder. Nå har vi jo, jeg må jo få si, at vi har flyttet vårt hovedkontor fra Jerusalem til Kairo. Det gjorde vi i fjor, fordi konflikten jo har endret seg noe, eller nyhetsbildet har endret seg noe. Men vårt ansvar er, som jeg sier, å rapportere om det som skjer i Midtøsten. Mm. Påvirker det et særskilt ansvar all den tid det er en allmenn kringkaster på fjernsyn? Det påhviler oss et ansvar som for så vidt et hvilket som helst annet medium har, men siden vi er allmennkringkaster, så har vi kanskje et, jeg vil ikke si større ansvar, men et stort ansvar for å gjøre dette. Hvilket ansvar påhviler det NRK, som er den eneste statlige kanalen og den eneste allmennkringkasteren når det gjelder fjernsyn her i Norge, når det gjelder å bringe en balansert dekning av situasjonen i Midtøsten? NRK har et spesielt ansvar for å gi en objektiv dekning av alle problemstillinger og alle konflikter. Og det er spesielt viktig, siden de er lisensfinansiert, at alle syn kommer frem på en balansert og riktig måte. Ja, det ligger et spesielt ansvar for en allmennkringkaster å være balansert. Det er fordi vi ønsker nettopp å ikke få de korte nyhetene, men å få fram helheten. Det er derfor vi ønsker å ha en allmennkringkaster. Og på veldig mange områder så gjør NRK en god jobb. Men når det gjelder nettopp dekningen i Midtøsten, så har det vært en debatt, og det har vært dokumentert betydelig at NRK har en slagside. Tilbake til Brennpunkt-programmet. For å få en helhetlig forståelse av slagsiden i dette programmet, må vi vise dere en del sekvenser. Det får du se her. Etterpå skal vi gå gjennom materialet punkt for punkt. I 20 år har Norge leia kronerullinga for å bygge opp en palestinsk stat. Samstundes forsvinner mer og mer av Palestina i den israelske okkupasjonen. Det norske teamet er frustrert. Oslo-avtalen synes død. Israelere og palestinere vil ikke forhandle. Og møtene som venter i Israel blir vanskelige. Vi må ned på bakken for å forstå. Men først må vi se på kart. Det brune feltet var palestinernes land før Israel ble opprettet. FN vedtok å dele landet mellom jøder og palestinere. Staten Israel ble proklamert, og i krigen som fulgte, mistet palestinerne mer av landet sitt. Under seksdagerskrigen i 1967 okkuperte Israel Vestbredden og Gaza, vist i brunt. To separate områder som palestinerne ønsker å bygge en stat på nå. Samtidig glipper også Vestbredden. Israels bygging av bosetterkolonier og muren splitter opp landet. Kartet viser hvordan Vestbredden er delt inn i tre soner, A, B og C. I de oransje A- og B-områdene styrer palestinerne seg selv. C-området, vist i hvitt, okkuperes av Israel. Ifølge Oslo-avtalen skulle Israel trekke seg ut herfra.
men i stedet fester Israel grepet i det hvite feltet. Bosettingene her i blått utvides daglig, og palestinere fordrives fra det hvite området. Hvordan kan man fortsatt tro på en sammenhengende, levedyktig palestinsk stat her? Foran oss checkpointet på hovedveien utenfor Betlehem. Her får israelere og utlendinger kjøre rett inn i Israel. Men palestinerne må passere gjennom checkpointet inne i Betlehem. يعني من هناك من النفق للقدس 10 دقائق يعني لو بخلينا نمرك من هناك يعني انا بطلع من الدار على 6 ل 10 بضل مارك من هناك بس بينما على المعبر هذا لازم تقعد ساعتين ساعة هذا حياة فلسطين هذه يعني كرامة الإنسان هي ما فيش فيها كرامة يعني مضادش ما تيجي تنام هنا Til nå har Norge brukt mer enn 8 milliarder kroner på det palestinske statsprosjektet. Hvert år går over 800 millioner skattekroner til palestinerne med bistanden til flyktningene. I samme periode har Israel tredoblet antall bosettere på den okkuperte Vestbredden og i Øst-Jerusalem. De som bor i den 37 år gamle bosettingen må tvangsflyttes om en palestinsk stat blir til. Ifølge folkeretten og FN bor Cohen ulovlig på Vestbredden. Det er folk som ham, Norge og giverlandsgruppen mener må bort. Det søte livet på okkupert land er kommet for å bli. Nå har det stått fastlåst nok så lenge. Er ikke Norge egentlig bare med på å finansiere Israels ulovlige okkupasjon, så lenge man ikke har en tydelig politisk horisont på dette arbeidet? NRK har blitt kritisert for å operere med et narrativ, det vil si en framstilling av historien og det som skjer, ut fra et ståsted som ligger opp til deler av Fatah. Innslagene vi akkurat så minner om nettopp dette. Man presenterer en virkelighet som ikke er virkelig. La oss nå gå igjennom påstandene. I 20 år har Norge leiet kronerullinger for å bygge opp en palestinsk stat. Samstundes forsvinner mer og mer av Palestina i den israelske okkupasjonen. Vi må ned på bakken for å forstå. Men først må vi se på kart. Det brune feltet var palestinernes land før Israel ble opprettet. FN vedtok å dele landet mellom jøder og palestinere. Staten Israel ble proklamert, og i krigen som fulgte, mistet palestinerne mer av landet sitt. Under seksdagerskrigen i 1967 okkuperte Israel Vestbredden og Gaza, vist i brunt. To separate områder som palestinerne ønsker å bygge en stat på nå. Samtidig glipper også Vestbredden. Nå har det stått fastlåst nok så lenge. Er ikke Norge egentlig bare med på å finansiere Israels ulovlige okkupasjon, så lenge man ikke har en tydelig politisk horisont på dette arbeidet? NRK presenterer konsekvent at det har eksistert en palestinsk nasjon, Palestina. Og man viser kart over dette Palestina slik det angivelig var før Israel ble gjenopprettet i 1948. Og i tillegg forfektes det at Israel i dag ulovlig okkuperer dette landet. Dette er i sannhet tøv og propaganda. Nummer 1. Det har aldri i historien eksistert en palestinsk stat eller nasjon. Dagens Israel, inklusive Judea og Samaria, har enten vært under jødisk suverenitet eller under skiftende riker og imperier, såsom mamelukkene,
korsfarerne, muslimsk kalifstyre og så videre. Fra 1516 til 1918 var området en del av det ottomanske eller tyrkiske riket. Fra 1918 til 1948 var det et britisk mandatområde. Under denne perioden bodde det jøder, arabere, beduiner, drusere, muslimer, kristne i dette området. Fra 1850 var flertallet i Jerusalem jøder. Palestina ble tidvis brukt som en betegnelse på et geografisk område, men ikke som en betegnelse på en nasjonal enhet eller et folk. Nummer to. I kjølvannet av den første verdenskrig ble de arabiske statene opprettet. Så også staten Israel. Under San Remo-konferansen i 1920 ble Palestina-mandatet gitt til Storbritannia. Oppdraget var å etablere et hjemland, det vil si en stat, for det jødiske folk med forankring i Balfour-deklarasjonen fra 1917. Hvorfor valgte man nettopp dette området? Jo, fordi man anerkjente de urgamle røttene jødene har til denne regionen. Vi må jo være klar over at om lag 1600 år før det fantes en moské, hadde jødene bygd sitt tempel i Jerusalem. Nummer tre. 24. juli 1922 vedtok Folkeforbundet Balfour-erklæringens anerkjennelse av dette området som et jødisk nasjonalhjem. Dette ble bindende internasjonal lov. Dette var en vesentlig del av det folkerettslige grunnlaget for opprettelsen av staten Israel. Nummer 4. Når Israel ble proklamert 14. mai 1948, angrep de arabiske naboene. Egypt okkuperte Gaza, og Jordan okkuperte Judea og Samaria, kalt Vestbredden. Dette var ulovlige okkupasjoner. Disse okkupasjonene pågikk i 19 år, fram til seksdagerskrigen i 1967. Og nummer 5. Denne seksdagerskrigen var en forsvarskrig for Israel. Når landet i denne krigen fikk blant annet kontroll over Gaza og Judea og Samaria, blir det helt galt å beskrive dette som en ulovlig okkupasjon ut fra følgende perspektiver. Jordan og Egypt, som mistet kontrollen over disse områdene, hadde ingen juridisk rettighet til dem. Tvert imot var dette en del av det området som skulle være et hjemland for det jødiske folket. I tillegg var seksdagerskrigen en forsvarskrig. FN vedtok å dele landet mellom jøder og palestinere. Staten Israel ble proklamert, og i krigen som fulgte, mistet palestinerne mer av landet sitt. Dette er helt galt. FNs resolusjon 181 av 29. november 1947 foreslo å dele resten av mandatområdet i en ny arabisk og en ny jødisk stat. Jødene godtok dette, men araberne forkastet dette forslaget. Dette var altså et forslag og ikke et vedtak fra FN, slik NRK presenterer det. I tillegg bør det legges til at det på denne tiden, verken i den arabiske verden eller ellers i det internasjonale samfunnet, var noen som talte om opprettelse av en palestinsk stat. Det norske teamet er frustrert. Osloavtalen synes død. Israelere og palestinere vil ikke forhandle. Og møtene som venter i Israel blir vanskelige. Igjen blir det feil. Israel har hele tiden vært klare til forhandlinger. Men de palestinske selvstyremyndigheter har i senere tid kommet opp med betingelser om at Israel må stoppe bosettingspolitikken før de vil gå til forhandlingsbordet. Israels bygging av bosetterkolonier og muren splitter opp landet. Kartet viser hvordan Vestbredden er delt inn i tre zoner, A, B og C. I de oransje A- og B-områdene styrer palestinerne seg selv. C-området, vist i hvitt, okkuperes av Israel. Ifølge Osloavtalen skulle Israel trekke seg ut herfra. Men i stedet fester Israel grepet i det hvite feltet. Bosettingene, her i blått,
utvides daglig, og palestinere fordrives fra det hvite området. Til nå har Norge brukt mer enn 8 milliarder kroner på det palestinske statsprosjektet. Hvert år går over 800 millioner skattekroner til palestinerne, med bistanden til flyktningene. I samme periode har Israel tredoblet antall bosettere på den okkuperte Vestbredden og i Øst-Jerusalem. De som bor i den 37 år gamle bosettingen må tvangsflyttes om en palestinsk stat blir til. Ifølge folkeretten og FN bor Cohen ulovlig på Vestbredden. Det er folk som ham, Norge og giverlandsgruppen mener må bort. Når det gjelder statusen for C-området, skulle dette i henhold til Oslo-avtalen avgjøres i endelige avtaler som enda ikke er vedtatt. Det er ikke noe punkt i Oslo-avtalen som hindrer Israel å bygge bosetninger. Folkeretten bestrider ikke jøders rett til å bygge og bosette seg i disse områdene. Tvert imot ble det jo vedtatt av Folkeforbundet at dette skulle være et hjemland for det jødiske folk. Og til slutt, hvordan kan NRK forfekte at dersom det blir en ny palestinsk stat, ja, da må jøder flytte ut fra området? Det kalles for etnisk rensning. Og hvorfor i all verden kan ikke jøder bo blant arabere, når det bor nærmere 1,5 millioner arabere blant jødene i Israel? Foran oss er checkpointet på hovedveien utenfor Betlehem. Her får israelere og utlendinger kjøre rett inn i Israel. Men palestinerne må passere gjennom checkpointet inne i Betlehem. Å presentere utfordringer omkring sjekkpunktene i dette området, uten å nevne at disse har blitt bygget etter massive bølger av terroraksjoner mot sivile i Israel, og i tillegg at disse, sammen med sikkerhetsgjerdet, har redusert denne terroren så å si fullstendig. Det er ikke annet enn journalistikk med slagside. Det søte livet på okkupert land er kommet for å bli. Når man i dette programmet presenterer araberne i dette området, slik man gjør som mennesker som framstår som uten ære og så videre, og samtidig presenterer jøder bosatt her som de som lever det søte liv, da kan vi ikke si annet til NRK enn at dette er propaganda. Vi forsøkte å få til intervjuer med flere ansvarlige i NRK til dette programmet. Det lyktes vi dessverre ikke med. In this place, you ready? See, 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 and make.
Da vi kommet til veis ende i dette programmet. Men før vi avslutter helt, så vil jeg oppmuntre deg og invitere deg til å besøke vår webside, som du finner på www.icej.no. Der kan du lese daglige nyheter, se våre TV-produksjoner når det måtte passe deg, lese kommentarer, bibelundervisning og så videre. I tillegg så kan du også nå gi gaver til arbeidet vårt via internett dersom du ønsker det. Takk for følget. Gud velsigne deg.